Nå er vi tilbake på heimen husfreden. Og det kan du lurer på hva vi skal snakke om i dag. Strikke barnebunner der. Strikke til barnebunner der. Som små versjoner av de voksne. Ja. Det er jo på denne tiden av året man driver med sånt, er ikke det? Det er jo akkurat nå. Ja. Man må jo kanskje begynne litt før det. 7. mai, men det er jo en god alternativ til en sydbunad. Ja. Også for små barn, at de er litt mer elastiske og de kan bevege litt mer i dem. Og det kan jo være ganske kaldt på 17. mai også. I hvert fall her i landet. Ja. Så det er greit å ha noe ull. Ja. For det er ull det er strikket i. Det er jo en blanding av babygarn eller ren ull, ja. Ja. Det er jo stor variasjon, vi kan gå og se litt om mer nærmere på det, men er det noe for alle, eller er det dette for veldig dyktige strikkere? Jeg synes det er noe for alle, ikke? Om du så er bare en farge med mønstertrikk, eller det er jo noen som er litt mer avansert enn andre. Men man kan jo strikke den helt sånn enkel, som en sånn gammeldags folkedrakt. Ja. Og da egentlig kan man bare spritte den opp med litt sånn fine, fine hekter eller fine knapper. Ja. Men fortell, har hver bunad en strikket versjon? Man kan strikke? Nei, det har de ikke. Nei. Men jeg synes jo det er jo kanskje det samme som, sånn som de gamle folkedraktene, at hvis man har lyst til å lage det selv, så kan man jo gjøre det. Ja. Men av de ferdige mønstrene fra leverandørene, så finnes det bare to eller tre som er direkte kopier. Nettopp. Kan du vise meg det, eller? Vi har den her, lille her. Her har vi en sånn liten Vestfold-versjon, og på Vestfold så har de jo båndet på kanten rundt hele bunnen, som er et vevet bånd egentlig. Her har de bare strikket det, med bare den som vrangbordkant. Den er jo kjempefin, og så enkel i stedet for å sy på i evigheter med det båndet. Ja, ja, ja. Men dette var jo nydelig da, og små detaljstrikk. Den er jo bare strikket rett opp og ned, og bare krøllet sammen, eller bare plissert på en måte. Ja. Og så strikket sammen her. Ja. Hvilken pinnestørrelse er dette? Det er maks 3,5. Ja. Og ull. Jeg tror den strikker på 3. Ja. Nei, den her kjennes ut som den er en sup på. Det er babygarn. Se her. Pene strømper til. De var nusselige da. Og det er jo bare en liten versjon av en bunadstrømpe egentlig, til en voksen mann. Ja. Og så har gjort den bare veldig mye mindre størrelse. Og den er jo veldig enkel med bare to rette to ranger. Ikke sånn avansert hullmønster. Det blir jo prikken over inn da med... Det kan du bruke ellers også, til skibuksene eller til under vanlige bukser. Ja, jeg vil jo kanskje holde dem rene og pene og hvite da. Ja, men de er jo ikke så skittende, de små vannene. Den var kjempefin med brosjer og sånt til da. Det var Vestfold jente, så har vi jo også gutteversjonen med liten rød vest og akkurat det samme båndet på kanten. Og veldig fine søtte hollenderknapper. Ja, det er tre deler, ja. Det er buksa. Vesten, og fin jakke på. Det er jo egentlig ikke så vanskelig strikk det her. Nei, men dette her kan man jo begynne på først buksa, og så vesten. Og så hvis man ikke rekker der resten før 17. mai, kjører man ett år sånn, og så tar man jakka neste år. Ja, eller hvis man har en fin dressbukse fra før til ungen sin, så kan man jo bare strikke vest. Ja. I fargen som passer din bunad, så dere kan være litt matchende. Og så bare noen fine knapper på. Du kan enten ha de tinnknappene, eller så er det jo også veldig fint da man gjør noe sånn, og tar sølvknapper på. Bare noen baby-sølvknapper. Oi, oi, oi. Som vi også har. Ja, kunne det beste ha gått nok? Ja, også en liten sølje. Ja. Ja, men dette er jo litt sånn mykt og godt å gå med da, for en liten småtass. Jamfør en sånn stiv dress. Herlig. Mye bedre. Ja, nydelig da. Og her har vi for eksempel en som er en mini-versjon av kopi av en halvangerdrakt. Med bringeduk, og med mønster på, belte og forkle. Jo, det er jo Østmannerrenning, det er jo sudd forklebord vanligvis, ja. Og her er det bare strikket med hullbord. Hullbord, ja. Det er bare et kast. Ja, det blir veldig effektfullt og fint da, opp mot det svarte. Så flott. Men du, se på det kjørtet her da. Og kjørtet er vel egentlig plissé, det var tolle, som tolle stakk. Ja. Og her er det jo bare strikket vrang, en rett, så blir det liksom den effekten. Det var veldig fint da. Ja, men her er det strikket i forskjellige deler, og så er det montert. Akkurat sånn som brystdukken på en måte på hardangere. Ja. Den er jo også løs som den har firkant bak. Ja. Du, på dette fine beltet her, så ser det ut som det er brodert oppå etterpå. Ja, det er det. Det kan jo bli ganske lange trådsprang bak, men strikker med så mange farger. Selv om det egentlig ikke gjør noe når du uansett skal lukke det inn i et belte, da. Men det gjør det jo mye enklere for deg selv å bare brodere opp og litt etterpå. Ja. Her er det jo bare det røde, og resten er strikket inn.
Det faktisk kun det røde, og så en liten knute imellom. Det jo veldig forseggjort da, med små detaljer og sånn, så det jo en del arbeid som ligger i å strikke en sånn fin bunad som dette her. Det noen som litt mer arbeid, men denne som for eksempel i Hardanger, så kan det jo kanskje være kjekt. Du har sikkert hele familien Hardanger. Ja, den arver også ja. Da, kanskje, ja. Men jo kusinen min, men vi hadde jo suddebunad, men vi hadde jo hadde Hardanger, de gikk ja hele tiden. Ja. Men det kan man jo også gjøre med de som er strikket. Ja. Det må jo være det som er meningen med med små bunader og barnebunader, at de går i arv. Men sånn garnvalg og sånn, er det noe garn man skal bruke med tanke på at de skal gå i arv og de skal tåle en del vask og litt sånne ting? Er det greit å bruke noe som holder litt lenger? Ja. Men jeg ser jo både på den her som er superwash, og det er jo litt sterkt, den har jo holdt seg veldig bra. Mm. Den er jo gammel den her. Ja. Så det greit å få litt is på og sånn, det jo, følger jo med litt pølser og is på den dagen. Så det gjør det jo, sant? Og litt sånn, litt grus, ketchup. Ja, ja. Ketchup er jo liksom storslager på 17. mai. Et sånt hvitt folkelig. Ja, ja, men kjempefint. Men finnes denne her i guttemodell også? Ja, det gjør den. Ja, litt øyeblikk. Her er det jo det samme prinsippet som den som Vestfolden da, med guttevest. Jaha. Flott vest da. Så bukser, med det samme belte på, ja. Og med bukseseller. Oi, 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 så tøft. Belte, og så bare ha kjorte under. Ja. Og små mansjetter. Ja, fin da. Veldig fin. Her har vi en som er litt mer sånn sammensurium da, blanding mellom Hardanger og Telemark. Ja. Med til og med de samme båndene som er på Hardanger. Blir perler. Og litt mer sånn beltestakk bånd, ja. Og beltestakk skoning med bånd. Hva kalte du det for noe? Beltekastakk? Beltestakk skoningen. Skoningen nederst på beltestakken, den som er så tung, ja. Som er det hjulet. Mm. Det heter en skoning. Ok. Men den ligner jo på den. Mm. Med, her har det liksom tatt på litt bånd nå her. Mm. Bånd både her. Ja. Og bånd kjølvbånd ja. Til kanten. Og så er det jo... Herlig her også. Med det hodetørklet, med sølvbånd rundt det, og det samme gjengående blomsterbåndene rundt kanten. Mm. Pikåkant, så du får en litt sånn der hakkekant. Ja. Den legger seg veldig fint og flatt og blir litt sånn dekorativ. Mm. Så masse fint her. Ja. Perler i bringeduken. Ja, det så jeg. Og den er også bare sånn med... Vet du, med trykkene på innsiden, sånn som den andre vi så på. Ja, veldig fin. Mm. Men den pikåkanten, kanskje du kan vise oss hvordan man lager den? Ja, det kan jeg. Selvfølgelig. Så gjør vi det etterpå. Så her er det ikke spart på noen ting. Her har det vært litt sånn fantasi på det hele. Altså her har man, som du sier, funnet to forskjellige bunader og laget seg en egen versjon. Ja. Ja, det er jo veldig fint med belte på barnbunadene, at du får på en måte det festepunktet inn. Mm. Og også hvis du har vest, at du har det der stykket i midten, men det er jo også, det tar litt tid, ja. Den lille ekstra tingen. Jeg synes jo også de fine, de som er litt enklere, som bare har en farge uten noe opp og ned, liksom. Ja, kan du ikke vise meg en litt enklere variant? Jo, den er litt enkel, denne her er mye enklere å lage, og ser ut som en sånn liten versjon mellom halling og med settestelsmønster på. Ja. Og bare laget som en vest, og bare med en knapp på, sånn til punt. Kjempefin. Den fantes også i en sånn guttemodell. Jeg synes det er så fine de sokkene. Ja, så enkle. Veldig fine, det liksom spriter opp hele antrekket. Ja. Men også med den liksom bukseseler da. Mm. Og hellingmønster. Hvis man har de sokkene da, og korte nikkersbukser, så kan man jo flette hosebånd. Bare med å lage flette, eller bare klippe av et sånn fint bomullsbånd, og lage dusker på. Så er man jo en liten bunadsmann. Ja, så gøy. Kjempefin. Den her var veldig lett og ikke så tung heller. Nei, det er også laget i babygarn. Babygarn, ja. Mm. Se på den fine her da. Den er kjempesøtt. Litt sånn enkel, strikke i et sett utenom mønsterfargene. Ja. Ligner på en blanding mellom Gudbrandsdalen og Nordland, tror jeg. Ja, jeg ser det. Men i gammel historie, så hun som tegnte Nordlandsbunaden, hun gikk på kurs i Gudbrandsdalen. Så de ligner jo, de er jo faktisk inspirert av hverandre. Åja, derfor ja. Ja, så den her kan jo faktisk passe til flere familier da. Den kan passe til. Ja. Kjempefin. Nydelig var den.
Og da kan man for eksempel ja, strikke den i en helt annen farge og bare brodere opp et helt litt eget mønster som man gjør selv. Det kan ikke være så sånn kjempevanskelig. Ja, det masse tilpassningsmuligheter. Mm. Så fint. Og her har man tatt en hvit bluse under. Ja. Ja. Ja, vi... vi har jo også den andre som, ja, den som vi strikker ferdig bluse på. Den synes jeg er veldig fint. Det er smart da. Strikket i bluse liksom. Mm. Så ferdig. Her er livstykket, det er jo å strikke den veien etterpå. Ja. Og så strikke armer på. Og så her er det med små luftehull, det kan kanskje gjøre det godt. Kanskje det. Og varme små barn. Ja, når det solen kommer fram. Opp i kåkant. Ja. Hvis man har en bunad allerede til et lite barn, er det noe man kan strikke en jakke eller en kepp eller sånt nå? Som... Det er veldig greit å strikke en sånn kepp og ha over, som er veldig god varm. Og ikke så veldig mye arbeid, med hette på hvis det blåser. Veldig søt! Og den er jo å strikke med vrangen ut, sånn at det ser ut som om det er et vevnt stoff. Ikke som om det er glatt strikk på innsiden. Kjempesøt! Litt blomster detaljer. Kjempesøt! Ja, en kepp, og den kan man jo bruke til... Ta en riktig farge, så kan man bruke den til virksomhetsbunad. Ja, så. Ja. Ta den som er den samme farge. Ja. Men alle disse fine bunadene som vi har snakket om nå, hvor er det man kan få tak i disse? Mønstrene kan du få på Husliden, ja. Eller rundt omkring på andre strikkebutikker. Mm-hmm. Jeg tror at nesten alle aktører har sine varianter av dem. Ja. Er det Rauma, eller er det Sandnes, eller hvem er det som har laget disse? De vi har vist nå er Sandnes og Rauma sine. Mm. Og noen av de er jo sett på som folkedrakter, mens andre er på en måte litt forfinet eller festversjon av koftene for områdene. Kantmaske som gjør at når du bøyer det inn, enten for å sy inn kanten eller sånn, så får du en liten sånn ryggekant som ligner på nypreller. Det er en veldig enkel kant å lage, hvor du enten eller strikker to masker sammen til ett kast, og så strikker du alle maskene på veien tilbake igjen. Så altså strikker to masker sammen rett. Bare ta et kast, og strikke to masker sammen. Kast, to masker sammen. Da har jeg gjort det hele veien bort, og så blir det bare vrangmasker tilbake igjen. I hvert fall når jeg strikker rett strikk. Sånn, da har jeg faktisk allerede laget kanten på, med den linjen, og her blir hullene. Og nå er det bare rett strikk og vrang strikk tilbake igjen hele veien. Så får vi den kanten her, og pikåren kommer frem når du bretter den. Utrolig mange flotte bunader da. Ja, heldigvis. Ja. Vi er jo kjempeflinke til sånt, vi nordmenn. Ja. Veldig bra. Men vi ble jo sånn 17. mai-stemning, vi tar en is, eller? Hippera! Ja. Hvor lenge er det man har strikket bunader? Jeg er, ja, sikkert så lenge man har hatt folkedrakter, at man har laget en sånn liten versjon av til barn, ja. Ved siden av, som ikke er så dyr og litt lettere for de å ha på, og lettere å vokse i. Mm. Helt sikker. Mm-hmm. Takk for praten. Jo, takk selv. Ha en god 17. mai. Jo, samme. Vi mangler bare en norsk flagg da. Ja, så har vi disse også. Hurra! Ha en god 17. mai.
dagen ut. Og kransekake. Nei.